Jeg heter Bente Moxnes, og jeg jobber i firmaet Lingit. Nå skal jeg vise hvordan du kan få lest, lytte på tekster, der du også kan følge med i teksten underveis mens du leser. Hvis du markerer en tekst og klikker på spill av-knappen i Lingit her nå, så begynner du å lese teksten for deg. Prinsippet om tilpasset opplæring fant. Men det kan være at du ramler litt av, for at du klarer kanskje ikke å følge med så godt i teksten hvor du hen. Og da har vi en funksjon der du kan følge med en form for sånn karaokeopplesning. Du får også markering av hvert ord underveis mens den leser for deg. Det har vi her under innstillinger og verktøy og lese. Der har vi noe som heter for lesefelt som kan slås på. Så jeg slår på det. Så, og her har du da, kan du velge farge på feltet. Det valgt grønt her nå, og du kan også velge farge på skriften. Jeg beholder det sånn som det her nå. Så lukker jeg igjen her. Og så går jeg ut igjen til teksten min. Og så markerer jeg enten alt eller en del av teksten. Sånn. Og så klikker jeg på spill av-knappen, sånn som jeg gjorde i sted. 1.2 Forholdet mellom tilpasset opplæring, ordinær opplæring og spesialundervisning. Prinsippet om tilpasset opplæring favner både den ordinære opplæringen og... Og du avbryter ved å klikke på samme sted igjen. Der spiller jeg knappen med. Den stemmen som jeg så, den kan du enkelt endre under meny og innstillinger og på profil. Nå hadde jeg Nora stemmen. Jeg kan jo velge Henrik eller Inger, eller Isak, og det er helt fritt opp til den enkelte å velge hvilken stemme som du synes er best å høre på. Så denne måten å lese opp på, der får du også markert ord for ord, uansett hvor du er hen, hvor teksten er hen, nå har du en tekst her på internett. Så lenge teksten er sånn markerbar, kopierbar tekst, så markerer du teksten, og så blir den hentet inn i det vinduet, og så kan du sitte og følge med både med øynene og med ørene samtidig. Da får du litt mer fokus på teksten. Litt så lett å dette av, rett og slett. Hvis du ikke har tid da, til å sitte og lytte på denne litt lange teksten, men ønsker å lese den, så kan du ta med deg som en lydfil. Da markerer du den teksten du vil ha, sånn. Der, for eksempel. Og så går du til menyen, og så velger du legg til merket tekst i editor. Da dukker det opp en egen editor som vi har i Lingit, og så blir teksten limt inn der. Og her har du en del valg, blant annet MP3. Da kan jeg lagre denne teksten nå som en lydfil med den stemmen som jeg nettopp valgte under profil. Jeg tror jeg valgte Isak-stemmen akkurat nå. Og så klikker jeg på MP3, og da får jeg på et sånt lagre som vindu, og da bestemmer jeg selv hvor jeg lagrer denne filen. Da kan jeg gå til for eksempel fra lagret på skrivebordet, sånn. Og så må jeg gi den et navn. Jeg kan kalle den for opplæring bare, da, sånn. Og da står det filtype, audio files, MP3. Lagrening. Og da blir teksten konvertert til lyd med den stemme. Sånn. Og når jeg nå vil ha tilgang på den stemmen da, som er ute på skrivebordet mitt, så må jeg få lukke igjen dette her. Skal vi se da, der ligger den. Her er MP3-filmen min. Nå kan jeg jo sende den her til meg selv, legge den på et sted der jeg kan laste ned mobiltelefonen min, ja, deler med meg selv på et eller annet vis, sånn at jeg da kan sitte på skolebussen, eller gå en tur, eller gjøre andre ting mens jeg lytter på den teksten her. Hvis jeg spiller den herfra nå, da, så hører jeg jo bare teksten. Da vil jeg ikke kunne se teksten. 1.2 Forholdet mellom tilpasset opplæring, ordinær opplæring og spesialundervisning. Sånn, da har jeg bare lyden. Akkurat som å lage en lydbok, nærmest, så man kan lage sin egen lille lydbok ved å lagre tekster til lydfil. Og det er også en helt fin måte å lese på.